Hei, Islind, det meg igjen. Jeg vet jeg har sagt mye før og sånn, men jeg har det bedre nå, så jeg har det. Du kommer til å se det. Se på livet mitt, jeg 34 år. Jeg har ingenting. Jeg orker bare ikke å begynne helt på nytt igjen. Jesus. Han prøver å fortelle deg noe personlig, liksom. Og så svarer han med litteraturvitenskap. Du har familie som backer deg, du har venner. Du en smart fyr. Kom igjen, liksom. Det kommer til å bli bedre. Alt kommer til å ordne seg. You can't.